Nå ser vi borgtoget på Sørlandsbanen. Vi ca. 20 kilometer fra Egersund. Og første fase av nedsetting av fundamenter for kontaktledningsanlegget. Og det Infranord som borer for oss. De har ca. 500 punkter de skal bore fra denne enden, og så har Baneservice 500 punkter fra Moi som de skal bore.